Ha blå M. Det er Stiklestad-kjeska. Brugom som har et travet. Han blir trigget mellom brur og sviktet elskerinne. Det er tablå 1, og igjen skjer de da nesten tro kopi av Stiklestad-kjeska. Og gammelprestene oppe i Stiklestad som ikke hjemme så lenge sett, den som fått tåre i øynene. Så kommer vi etter hvert som vi passerer hen. De ser kjerkene over enn de nå. Stiklestad-kjeska. Og tematikken som jeg sa var... Det var Brugom som gikk travet, han springer fremom selv i. I slått mellom brur og sviktende elskerinne. Tablå 2 er å selvsagt Fossheim samfunnshus. Og det er tradisjonsfester på Fossheim med brunnopp til de solgte. Og det er stort fest. Og en koker seg ektesopp, og de ser faktisk på Brugommen som står på brurkapa. Lukket valhøst fra svingen konditori. Og i en sterk herremann han som står der, sier han, står da helt brura på. Og så ser vi da brura her, som er da, Brugommen ser alvoret, som gikk seg ut på, og gikk all verdens bøst til å la oss ut. Fantastisk innslag, sier hun går hjem fra det før han vet for det. Ja, takk for det.